Hei, mitt navn Kenneth. Velkommen tilbake til Fantasy-tid. I denne videoen skal vi se litt på noen av de mest aktuelle kapteinsvalgene i runde 3. Gå litt i dybden på noen enkelte valg, se på litt statistikk, snakke litt om andre alternativer i samme lag. Og dette kanskje en runde der det går an å diffe litt grann på kapteinsvalget. Det ikke noe sånn kjempeopplagt valg, og det noen av lagene utenfor topplagene som kanskje har bedre kamper, så sånn sett så kan det være verdt å ta en ekstra runde denne gangen her på hvilken kaptein du velger. Så minner jeg igjen på at om ikke du abonnerer på kanalen fra før, du helt ny på kanalen, trykk gjerne på denne abonner-knappen. Sjekk også ut andre videoer på kanalen. Jeg har lagt ut video med reaksjoner fra runde 2. Jeg har gått gjennom noen byttetips tidligere i uka, og jeg har laget en video med fokus på runde 3. Det ligger på kanalen, så sjekk ut det hvis du ikke har sett det. Uansett om du følger kanalen fra før eller ikke, trykk gjerne en tommel opp, det setter jeg utrolig stor pris på. Så hjelper du kanalen med å vokse videre. Da skal vi sette i gang. Vi starter med Tromsø sin Vegard Erlien. Det ikke så mange som eier han, det bare 2,6% som eier han. Men for de som har han inn i laget, så synes jeg det ser ut som en av de mer aktuelle kapteinsvalgene. Rett og slett fordi Tromsø har hjemmekamp mot Kristiansund. Det en av de kampene med kanskje klarest favoritt denne runden her. Kristiansund laget som har sluppet til fjerde mest til nå. De har hatt 4,5 XG mot. De har også sluppet inn 6 mål til nå i sesongen. Det taler for at Tromsø kommer til å score her også. Så skal det sies, Tromsø ikke en av de lagene som nødvendigvis skaper mest. De spiller en ganske sånn solid, trygg fotball. Men de favoritter her. Det typisk at vi scorer kanskje 2 mål, 3 mål, et eller annet sånt. Og da det en stor sjanse for at Erlien på en av de. Til nå i sesongen så har Erlien produsert 0,76 XG per 90. Det skal sies at han har da tatt et straffespark også som øker den XG-en, men det jo en del av bildet her. Han har en XA per 90 på 0,05. Han har skåret 1 mål, det var i seriepremieren mot FK Haugesund på straffespark, og så har han en poengsnitt per 90 på 6,80. Han har spilt 86 minutter i begge kampene til nå i sesongen, sånn at med Erlien, så lenge han frisk, så får vi bra med spilletid. Vi har straffespark, og han også den største offensive trusselen deres utenom straffespark. Han har hatt et par gode sjanser også ved siden av det her. Tror absolutt at Erlien en mann vi kan stole på denne runden her. Jeg blir overrasket hvis vi ikke får minst et målpoeng her. Så det ikke sikkert det der taket høyest, rett og slett fordi at Tromsø som lag kanskje ikke går ut og vinner de kampene her 4-5-0, selv om de har et potensial til å gjøre det. Men hjemmekamp mot Kristiansund, en av lagene som slipper til mest. Erlien en form for ener i det laget her, tar straffespark, kommer til å komme til noe. Jeg tror dette et godt kapteinsvalg, fordi få som eier han akkurat nå, og det bare 2,6%, men der kan det være en potensiell diff for de som sitter på han denne runden her. Da skal vi gå over på en av de mer opplagte kapteinsvalgene denne runden her. Det Brann sin Niklas Castro. Han har en eierandel på 40,3%, så det mange som sitter på han, og han kommer også til å være kapteinsvalget til veldig mange. Ser på tallene hans til nå i sesongen, han har en XG per 90 på 0,70, en XA per 90 på 0,28. Viktig å huske at her også det straffesparken i bildet. Han har 2 mål og 1 assist, og et poengsnitt per 90 på 8,34. Og så snakker jeg noen ganger om dette med straffespark som noe negativt, fordi at det dytter disse XG-tallene opp. Men det det jo ikke, for det en del av bildet, og Brann også et lag som får mange straffespark, sånn at når det kommer til Castro, så jo dette her veldig verdifullt. Til nå i sesongen så spilte han 81 minutter i serierunde 1, ble blank på han da i en dårlig kamp bort mot Fredrikstad. Nå møtte de Tromsø i den første av 2 kamper i runde 2 for hans del. Der ble det en scoring og en assist, og så fikk han med seg scoring når da Brann vant hjemme mot Strømsgodset med 2-1. Får også ofte med seg bonuspoeng når det blir
skåringer, og så møter de et Strømsgodset-lag som har sluppet til nest flest, eller har nest høyest XG imot til nå i sesongen. Det er bare Haugesund med 5,8 som er høyere enn Strømsgodset på 5,4. Så har Strømsgodset hatt 2 tøffe kamper her, en hjemmekamp mot Rosenborg, en bortekamp mot Brann, men samtidig også en kamp mot Haugesund, sånn at Strømsgodset er blant lagene som har skapt mye, men de er absolutt blant lagene som har sluppet til mest. Og i en sånn type kamp så tror jeg virkelig at Castro kan få til noe. Jeg vet at mange sitter også på Aune Heggebø. Det kunne vært et alternativ fra samme brannlag. Tror denne kampen her passer bedre for Castro. Heggebø skal stå og stange mot Valsvik og sånne ting inne i feltet der. Det tror jeg kan skape rom for de rundt Heggebø, og da er jo Castro den naturlige go-to-man for Brann. Det er den spilleren jeg er nærmest å cappe selv, basert på de jeg har i mitt lag, og jeg tror også det er den spilleren som kommer til å ende opp med å være mest cappa sammen med en annen spiller jeg skal nevne litt senere i videoen. Men ja, det er jo egentlig ikke noe å tenke på. Jeg tror dette er en av de safeste kapteinsvalgene. Du taper ikke så mye hvis han ikke lykkes, og jeg tror sjansen for at han lykkes er veldig høy mot et Strømsgodset som spiller en ganske åpen fotball om dagen, som produserer en del, men også slipper til en god del, og det rommet som oppstår her, det passer Niklas Castro veldig. Så er det en annen som er en gjenganger i disse videoene her, og det er naturligvis Zlatko Tripic fra Viking. Han har en eierandel på 58,8%. Den har faktisk dalt. Jeg var inne på det i byttetipsvideoen tidligere i uka, at ganske mange har tatt ut Tripic, fordi det var en del usikkerhet rundt om han skulle spille. Men nå har han meldt klar til kamp, litt sånn som forventet. Jeg tipper han starter på Hamar, og da er han også et aktuelt kapteinsvalg mot HamKam på bortebane. Ser vi på sesongen til Tripic til nå, så har han en XG per 90 på 0,31, en XA per 90 på 0,51. Fantastisk gode tall der. En scoring og 0 assist så langt. Et poengsnitt per 90 på 4,71. Han har underprestert litt grann hvis vi sammenligner med noen av de andre alternativene vi har sett, men vi vet at de målpoengene kommer. Og hva så med HamKam som motstander? Man tenker fort at HamKam er dette teite, vanskelige lag å bryte ned. Det tror jeg fortsatt de kommer til å være, men til nå så er de laget som har sluppet til tredje mest. De har 4,80 XG mot så langt. Det er bare Haugesund og Strømsgodset som har sluppet til mer til nå. Sånn at, men så er det jo viktig å huske at HamKam har spilt bort mot Bodø/Glimt. Der er det naturlig at det blir en høy XG imot, sånn at tallene er nok litt misvisende. Det er nok litt annen motstand da, som møter dem på Briskeby. Samtidig, Viking er laget som har høyest XG for til nå i sesongen og har skapt mest. Sånn at, ja, det blir spennende å se hvordan den kampen blir. Jeg tror det kan gå litt begge veier. Mest sannsynlig så tror jeg HamKam klarer å gjøre kampen tight og vanskelig. Men Tripic er ofte den som klarer å bryte opp i det, enten med en målgivende, skåre på et straffespark eller lignende, og så vet vi at det da henger stort sett alltid 3 bonuspoeng med på han, hvis han lykkes med det. Og derfor så synes jeg det kan være et veldig aktuelt kapteinsvalg. Det har stått mellom han og Castro for meg tidligere i uka, basert på hvem jeg selv har i laget. Det ligger på Castro nå, som jeg setter litt grann høyere enn Tripic, men det der er vanskelig. Det kan fort være at vi sitter igjen her etter runden, og så har vi en Tripic på 2 målgivende, en scoring eller et eller annet sånt. Og at vi overvurderer litt grann HamKam sine evner her opp mot Viking som et offensivt veldig godt lag også. Men Tripic, absolutt en aktuell kandidat. Så tar jeg med en kandidat som ble nevnt av en av seerne som kommenterte under rundevideoen tidligere i uka, og det var på Stian Stray Molde. Rett og slett spørsmålet gikk på om dette her var runden man kunne diffe litt, om en spiller som Stian Stray Molde, Vegard Erlien blant annet, kunne cappes, og jeg var inne på det i innledningen her. Jeg tror dette er en runde der de som tør å tenke litt annerledes kan stikke av med noen ekstra poeng. Og Stray Molde som kapteinsvalg tror jeg ikke nødvendigvis er så dårlig. Det er ikke så ofte man kanskje ønsker å cappe forsvarere, men vi har jo sett på noen av disse andre lagene. Bodø/Glimt har bortkamp mot Molde.
Viking en tøff kamp mot HamKam på bortebane, og så videre. Sånn at det kan være fristende å se mot et Fredrikstad-lag som har sett veldig bra ut i sesonginnledningen hjemme mot Sandefjord, som man da kan kanskje se på som en litt på papiret enklere kamp. Vi vet at Fredrikstad slipper til lite imot. De har sluppet inn ett mål til nå i sesongen, og det var mot Rosenborg på Lerkendal. Sånn at sannsynligheten for at Fredrikstad kan holde nullen her er veldig høy, og da har vi allerede disse 6 poengene på Stray Molde, som er bra i utgangspunktet. Og så vet vi at han har en stor trussel offensivt. Ser vi på tallene til nå i sesongen, han har en XG per 90 på 0,15, og en XA per 90 på 0,01, så er det viktig å huske at han startet sesongen skadet. Han spilte bare 8 minutter i serierunde 1, han spilte 28 minutter i serierunde 2, og så hadde han 86 minutter i den andre kampen i serierunde 2 mot Vålinga hjemme, når Fredrikstad vant 2-0. På hjemmebane til nå så har Fredrikstad 3-0 og 2-0 seire. Og så liker jeg egentlig litt det at han har vært ute med skade, for han kommer til å starte her, og det øker kanskje sannsynligheten for at det kan bli byttet av etter hvert, som også øker sannsynligheten for å holde nullen. Så tror jeg, vi har jo sett den evnen han har til å dukke opp inn i feltet, til å kunne skåre et mål og være på offensivt. Og skulle man treffe her da, på at Fredrikstad holder nullen, man får et målpoeng på Stray Molde, så er det fort en av rundens beste kapteiner, uten tvil. Sånn at det kan være en fristende diff for noen. Personlig så setter jeg nok Castro og Tripic også Erlien, som jeg nevnte i stad, pluss kanskje et par alternativer til høyre. Men hvis man har lyst til å skille seg litt ut, så tror jeg absolutt det er et alternativ. Man får på en måte 2 muligheter her. Man har det store defensive potensialet til Fredrikstad, i tillegg til at vi har det offensive potensialet. Treffer man på 1 av 2, så blir dette ikke krise uansett, og det kan absolutt gjøres. Så er vi over på det som kanskje, eller antageligvis blir rundens mest kappa spiller, og det er naturlig det. Det er Kasper Høeg fra Bodø/Glimt. Han har en eierandel på 64,6%, veldig mange som eier den. Jeg er en av de få som ikke gjør det. Prisen hans har økt fra 10,5 til 10,6 millioner. Ser vi på tallene hans til nå i sesongen, så er han en XG per 90 på 0,72, en XA per 90 på 0,28. Han har skåret 2 mål, fått med seg 1 assist og et poengsnitt på 11,69. Så sånn sett så ser det ut som en ganske klar kaptein. Det som er negativt med Høeg, for å starte der, for det er ikke så veldig mye, det er jo at han stort sett blir byttet ut mellom 70 og 80 minutter. Spilte 75 minutter i runde 1, fikk med seg 79 i runde 2. Og så møter de på papir en ganske tøff motstand i Molde, men det er viktig å huske at Molde til nå i sesongen har vært alt annet enn imponerende. De har sluppet til sjette mest. De har 4,0 i XG mot, har sluppet inn 5 mål på de 2 kampene de har spilt. Ikke sett imponerende ut defensivt i det hele tatt, så vi kan ikke tenke Molde sånn som de var under Erling Moe. Her er det et Molde-lag som spiller med en 4 bak, har sluppet til mye mer enn tidligere. Så er det jo denne lille risikoen for at man skal hvile Høeg på et tidspunkt. Jeg tror ikke den er så veldig stor. Nå fikk også Glimt litt overraskende flyttet de kampene de har nå, som krasjer med semifinalen i Europa League, til juli måned. De kunne jo fint bare flyttet de en dag eller 2, og så hadde de hatt lignende oppkjøring som motstander Tottenham har. Men det er tydeligvis viktig at ikke bare Bodø/Glimt skal lykkes i Europa, men at de også skal ha forutsetninger for å lykkes i Eliteserien. Og da tror jeg ved at de flytter kampene på den måten, og det gjør nok at Kjetil Knutsen er jo ikke noe særlig glad i å rullere. Høeg er den beste spissen de har, selv om Melkersen gjorde et godt innhopp, fikk med seg en scoring mot Lazio. Så er han et ganske klart førstevalg her, og Knutsen har vist før at han liker heller å bruke Høeg i 70 minutter, la han score det ene målet, og så ta han av etter det. Det er vel mest sannsynlig det som skjer nå også, at vi får han fra start. Og for de som sitter på han, og det sitter på han selv, så hadde han antageligvis satt kapteinspinnet der. Jeg forstår veldig godt at man gjør det. Men jeg synes det er ganske jevnt med Niklas Castro og Vegard Erlien og Zlatko Tripic, som jeg har nevnt tidligere her. Og det er det som er litt gøy. Jeg tror ikke
nødvendigvis det sånn at det noe sånn helt åpenbart valg her. Og det kan godt hende at vi som ender opp med å cappe Niklas Castro kommer bedre ut av det enn alle dere som capper Kasper Høeg. Det gjenstår jo å se, men for jeg tror det ganske jevnt den runden. Det derfor det spørsmålet om Stian Stray Molde og det å diffe litt på kaptein Vegard Erlien høyaktuelt, fordi det her kanskje ikke de beste kampene for type Høeg og Tripic, som kanskje de mest naturlige kapteinsvalgene resten av sesongen, sånn sett. Men Kasper Høeg, det jo ikke noe annet å si, det et kjempegodt kapteinsalternativ. Da har vi vært igjennom de alternativene jeg plukket fram i denne omgang. Det kunne vært nevnt litt andre spillere. Jeg har trua på Tromsø defensivt, kunne vært noe. Kornik, Norheim, for eksempel, litt sånn hvis man skal diffe à la Stray Molde. Rosenborg, absolutt. Vålinga blant lagene som har sluppet til mest de også. De har sluppet til mer enn Molde har gjort, riktig nok på en kamp mer, men allikevel, det kan godt være at Rosenborg-spillere kunne vært aktuelt her, som Nypan, Broholm, Islamovic, i hvert fall Nypan og Broholm. Bryne hjemme mot Haugesund, jeg har veldig troa på Bryne der. Jeg synes det vanskelig å plukke kapteiner, det veldig få som sitter på Bryne-spillere også selvfølgelig. Så nevnte vi jo Fredrikstad mot Sandefjord, Stray Molde, men der har vi også offensive spillere som Emil Holten for eksempel, som tar straffespark antageligvis, som kunne vært aktuell. KFUM hjemme mot Sarpsborg tror jeg kan bli en åpen og fin kamp. Der tror jeg det kan være spillere som leverer gode scorer på begge lag. Nunes vet vi, for KFUM en garantist for målpoeng. Ørjaseth for Sarpsborg, absolutt. Og så har vi jo da Strømsgodset Brann, har mest trua på Castro der, men jeg nevnte Heggebø i stad også. Og Molde Bodø/Glimt, så kunne det sikkert vært Jens Petter Hauge. Riktig nok ikke fått med seg noen målpoeng til nå i serien, misset et straffespark blant annet, men jeg synes han ser ganske så bra ut om dagen. Blomberg har også vist at han har målpoeng i seg nå, så ja. Det absolutt flere alternativ, men jeg tror jeg har tatt opp de mest aktuelle der. Og da tenker jeg rett og slett at jeg bare skal ønske dere masse lykke til med runden, og ønske dere en riktig god påske, ikke minst. Og helt til slutt så vil jeg minne igjen på at dere kan melde dere på Fantasy-tidligaen. Det ligger en ligakode her, og så det en pinna-kommentar. Det kommer til nye deltakere hver runde, det derfor jeg gjentar dette hver runde også. Jeg kommer til å ha påmelding åpen, sånn som i fjor, helt frem til runde 25. Da stenger jeg for påmeldinger, og så det mulighet for å vinne noen premier. Der kommer jeg til å lansere noen premier nå ganske snart. Jeg skal prøve å ha litt flere premier denne gangen. Skal man være med på det, så må man abonnere på kanalen, så ikke glem å gjøre det, og man må selvfølgelig være påmeldt til Fantasy-tidligaen. Så ja, da skal jeg ikke si noe mer. Tusen takk for nå, masse lykke til. Vi ses igjen til uka i forkant av runde 4.